Kan du le litt for meg nå? Jeg lo nå. Vet du hva latter egentlig er? Nei. Egentlig vet jeg ikke hva latter er. Jeg tror latter er en... Det er vel på en måte en uttrykkelse av at man er glad? Nei, det er vel for å få utløp for glede, kanskje? Glede og engasjement. Og så har det sikkert noe med kroppen å gjøre på en eller annen måte. Vi ler når vi synes det er noe morsomt. Når vi er glad. Hvor ofte ler du? Mange ganger om dagen. Ofte. Uten at jeg vet hvor ofte jeg gjør det. Jeg tror jeg ler ganske mye. Ja. Kan du le litt for meg nå? Å nei. Nei, det blir litt sånn påsatt. Du skjønner det? Men... Haha, det er jo en veldig klassisk da, men den er jo veldig kjip. Ikke veldig ekte. Ja, veldig fikk latter, men...